Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag så er vi tilbake på Outlaws, det er lørdag. Og sist gang så klikket spillet. Så i alle fall på delen her så vet jeg hva som skjer. Håper ikke spillet klikker igjen. Det var, nei det var ikke her det, ok. Yes, så velkommen tilbake. Oi, ikke kom sånn her, vær still. Hjertelig velkommen tilbake, jeg håper virkelig at du liker Outlaws-serien. Jeg hører at det er veldig mange som ikke tør å se på Outlaws. Det skjønner jeg veldig godt, siden jeg tør nesten ikke heller. Men ok, skal vi kjøre nå. Vi husker i alle fall, eller jeg husker i alle fall at spillet klikker eller noe sånt der. Oi. Uansett, når jeg filmer inn i det her nå, så er klokka 02:43. Det er bildet av meg og Valde på baksida. Jeg skulle ønske å ta med Mitch Captain nå, men han hadde ikke plass til. Skal skjønne, jeg håper ikke sammen høyt her nå. Ok. Du, det gikk en der. Ok, jeg skal prøve å komme inn her i hvert fall. Ok. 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 A, 2-2-2-2-2. Hva objektivet er da? Finn Fader Martin og i tredje. Ok, jeg skal finne Fader Martin. Ok. Jeg skal fortsatt finne Fader Martin. Og vi trenger en nøkkel. Og hei. Sånn. Hva vil du? Ok. Ja vel. Men hvorfor står den der bare og klør seg på kroppen? Spillet her tror jeg er veldig bra. Men uansett, vi kommer oss på tredje floor nå. Her tror jeg faktisk, her er huset for lenge siden. Den var sikkert aktiv eller noe sånt. Galuset, men ok. Der, hei. Kompis, du låser døra og stikker av. Ok, det er sikkert helt normalt. Sikkert helt normalt. Helt normalt. Her ser jeg en sjakt, og jeg vet ikke om vi skal inn her, men her er det. Ok, her er loss faktisk. Her er det loss faktisk. Da skal vi sikkert opp i sjakten, eller døra her kanskje, vær snill. Jeg ser ingen, ok, ikke her nei. Ja vel, er det en dør til der da? Ja, her er en dør til. Ok, vi kan i hvert fall komme oss inn der. Der kan vi komme oss inn, ja. Ok, ta vi lukken der er vi. Og her er masse bokser av noen slag. Her er et kjøkken, storsjøkken. Ser ut som noe jeg jobber på, jo. Ok. Vi skal sikkert opp en av plassen her nå. Eller så skal vi inn her. Og der står Fader Martin. Ok. Halla. Nei, det er ikke Fader Martin her. Æsj, hva i svarteste? Kissen har jo uten nase, jo. Ok, da hva du ser på du egentlig, men ok. Ja vel, vi skal i hvert fall opp sjakten her da. Vi skal få nye batterier. Så vi kommer oss over hit. Åja, vi er litt sånn her nå. Ok. Jeg kaller det altså, men så seriøst, jeg tror det kommer til å skje et eller annet her nå. Skal vi ned her? Nei, nå skjønner jeg ikke noe. Ok, vent da. Vi får gå ned nå. Ok. Sjakten førte oss i alle fall opp dit. Er det noe ting vi skal gjemme oss for, kanskje? Jeg vet ikke. Jeg vet egentlig ikke. Her er i alle fall en dør. Her var noe batteri. Tar vi i alle fall det. Sweet. Åh, det er rivjern. Nei, ja. Walkie-talkie. Åh, herregud. Men her er det lost. Ok. Det er for en spisesal her da, på det sykehjemmet her. Her er det åpent. Her kan vi gå inn. Martin. Hva skjønner du? Fader Martin. Martino. Martino Latino. Her må jeg få være en inngang. Det er det. Kanskje jeg ikke kan komme inn her liksom. Hvorfor må du smille en døra? Åh. Her var ikke stor greier, men her er sikkert en sjakt vi skal opp. Det skal vi ikke. Her sitter en Kåre og ber til... Hva ber du til?
Vet ikke hva du ber til, men du gjør sikkert et eller annet spennende. Hvorfor går jeg til å åpne doene egentlig? Jeg er jo like gal som kanskje jeg blir innlagt her selv en dag. Forundrer meg ikke. Ok, så jeg bare venter på at egentlig noen kommer. Her. Slutt å be hele tiden, da. Der er sikkert en sånn avdeling som de ber, hva heter det? Det var sikkert en sterk tro. En sånn, han ikke, ja. Alle sammen som jeg sitter bare og ber. Her er det blod, da. Men vi skal ikke ned her i alle fall, det vet jeg. Se om det er blod der. Nå kommer det noe musikk her. Med en gang vi nærmer oss her nå, kjenner musikk. Det synes jeg er så kult. Og kan det kanskje være at du skal på utsida av her? Det er det, vet du. Kombis. Det er det, vet du. Så hvis jeg nå bare... Der, ja. Og så kan jeg være så snill bare for å komme... Og der, ja. Ser, ja. Herlig. Jeg finner det ut. Men jeg lurer på, er det her Fader Martin, ja? Åja, nei! Klokka ringer jo, klokka er sikkert litt sånn good, hates, sickness. De ber sikkert for å ikke bli syk. Chapel. Hos det ikke. Der. Good, hate, money. Ok, Gud hater penger. Hva i svarteste? Gud always provides a way. Hei, hei. Takk for sist. Velkommen inn, takk for det. Skal jeg være med her? Det er Fader Martin. Det er Fader Martin. Kom igjen, nei, jeg vil... Sykt. Det her er sykt. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ok. Så jeg vet ikke helt hva som er clue i alle fall her. Nå vil jeg ikke se på at folk dør. Det liker jeg. Halla. Takk for sist. Jeg vet ikke helt hva som er clue med det her. Men jeg tror kanskje han brenner seg selv på at vi skal være fri. Jeg er ikke sikker, men at vi ikke skal få noe trøbbel noe mer i alle fall. Jeg er veldig usikker på det. Nå må dere fiolinmusikken slutte altså. Jeg hater fiolin. I hvert fall i musikk sånn her. Oi, der kom han, ja. Der kom han, ja. Nei! Må ikke gå inn. Bare gå under. Der kom han, ja. Ok, med en gang når vi er ferdige med i kirka, så må selvfølgelig han... Hva skal vi kalle han da? Ok, nå kommer han på siden nå. Han, hva skal vi kalle han da? Han, det er sikkert han der med klubba som alltid er etter oss. Ikke han store, men han som er overalt, liksom. Men han kommer etter meg. Kjemmer inn, eller skal du komme inn, eller forventer jeg skal åpne døra, eller hva skjer, kompis? Du åpner døra. Åh, satan, der var han. Der var han, vet du. Der var han. Ok, elevator, ekvator. Run here. Fell ved. Run here. Der, lukken døra. Adios.
Spring hit. Opp, her sikkert. Da må man låse døra. Ok. Spring videre. Kom oss safe ut. Ok. Det er jo sikkert du med en exit. Skal vi gjøre det? Skal vi gjøre det? Oi. Bup, bup, bup. Ok, tenk du mener jeg gjør det. Gjør det. Er vi ferdige da, eller? Kjenner jeg spillet her riktig til å stoppe spillet nå? Main exit, du liksom. Er det her main exit? Altså, skal vi ned i Batman-hula våres, eller hva skjer nå? Hvordan skal vi ned, da? Åja, finn en ny vei ut. Nice. Ok, folkens, da avslutter jeg dagens, eller episoden her av Outlast her nå. Nå vet ikke jeg om vi begynner å bli ferdig med spillet eller ikke. Vi i hvert fall kommer oss ned under huset, som er langt ned i gruva i Batman-hula våres. Så jeg må si tusen takk for å se på den her. Jeg har vært satt så pris på om du klikker på en like-knapp, like-knappen, skjønt at de overvåker meg her også. Satt stor pris på deg, du får kommentere, du får abonner, og så får du ha en riktig lørdag videre, fin lørdag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Mitt navn er Vinn, ha det bra.